Okay, good. Lars Tore, this is for you. Når han går, alle snur og ser på han. Det er ikke løye det, så stygge så han er. Han forstår, de kan ikke akseptere han. Har en fortid å se tilbake på. Jeg ser det, og med døden for et fred, da skal ingen plage meg igjen. Jeg skal ha ro, der hvor jeg og Jesus skal bo. Lars Tore Tang, en gammel mann. Hele byen kjenner han. Han som lever av gammelt brød og vann. Og han kommer fra, vet bare han. Lars Tore Tang, en gammel mann. Og det er godt siden Lars Tore Mann var spelemann. Den eneste jobben han har hatt, bortsett fra jobb også. Når Tore er død, går arven til gitaren hans. Den eneste vennen han har hatt. Med døden skal jeg få tro han. Skal jeg finne en lille løypeleilighet. Jeg skal ha ro, der hvor ingen skal bo. Hvor er Lars Tore Tang, en gammel mann. Jobbe, spille mann.